setninger vil du snakke om. Ja. Ja. Vi kan snakke litt om all sånn repetisjon. For det er jo litt av poenget med programmering, at vi forsøker å effektivisere antall programsetninger, slik at vi slipper å lage for mange. Og la oss si at vi har en dim beløp 1 til 10 s double. Og så sier vi at her vi innlest eller satt verdier. Og nå ønsker vi summen. Vel, det vi kan gjøre da, når vi har det her som et array, det at vi kan la en tellevariabel få i lik 1 til 10. Så kan vi si at sum er lik sum pluss beløp av i. Dette er en sånn standardsetning som går igjen veldig ofte. Du teller opp et array. Eller du kan lete gjennom et array etter en spesielt verdi. En annen måte å gjøre det på her, det her er den luren. Den dumme måten ville være å si dim beløp 1 s double beløp 2 s double, og så får vi sette nedover hit, og så sier vi at beløp sum er lik beløp 1 sum eller pluss beløp 2 da pluss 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 beløp 10. Altså, her skriver vi oss ihjel, men det gjør vi ikke der. Og hvis noen sier det skal være 100 beløp, så har du løst det på den måten. Men her må du sette i gang og skrive videre. Så ideen her, i en variabel som får verdien 1, så utføres loopen mellom i og next i, og så får i neste verdi, som er 2, så utføres loopen med i lik 2, og så forsetter du til i blir lik 100, da blir i lik 101 her, så går det opp igjen, men siden 101 er større enn 100, så forsetter du der. Så forsetninger er viktig, for da kan vi gjenta hvor vi repeterer den setningen her, eller de setningen her. Så det her går igjen overalt i programmering, looper for å gå igjennom. Og selvfølgelig looper og array henger veldig fint ihop, for her kan vi indeksere hvilken beløp vi snakker om. Når det gjelder tilordning, så husker vi alltid at vi først regner ut høyresiden, og for sikkerhets skyld så bør vi nå skrive sum lik 0 før vi starter. Så første gang så i lik 1, derfor tar vi 0 pluss beløp av 1, legges inn i sum. Neste gangen så blir det summen fra i sted, som er da den summen til beløp 1, tilfeldigvis, på beløp 2, summerer opp og legges inn her. Men det er viktig at når du bruker en variabel for første gang på høyresiden, så bør du fortelle hva slags startverdi den skal. Nå vil jo VBA sette alle deklarerte verdier til 0, hvis det var integer og dobbelt, og false hvis det er boolske verdier. Men for sikkerhets skyld så må du fortelle folk, og det er en god dokumentasjon, å skrive summen lik 0 her. Vi starter med summen lik 0. Nå har du gått gjennom det her 100 ganger. Ja, da er den summen av alle de beløpene du hadde. Så forsetninger er viktig. Det finnes jo en variant av forsetning som vi nesten aldri bruker. Jeg kan nesten ikke, det er uhyggelig skjedende i brukeren, det er den som går baklengs. For du kan skrive for i lik 10 to 1 step minus 1. Og da vil i være lik 10 9 til 1. For vi sier at vi skal gå minus 1 hver gang. Så vi sier next i, så tar han i sin verdi, som var 10, legger til stepverdien minus 1, får 9, og så gjør det en gang til. Og da stopper han når han kommer til 1, det siste verdi du går gjennom loopen. Da blir i lik 0, og siden i da er under 1, så stopper han. Vi kan også ha for i lik
1, 2, 10, step 3, for eksempel. Ikke så veldig logisk. Next i. Ok, hva er i første gangen? Jo, i lik 1. Det står det der. Andre gangen, da er en i pluss 3, som blir da 1 pluss 3 er 4. Og så blir han 7, og så blir han 10, og det er siste gang. Da blir i lik 13, men da hopper du ut av loopen, fordi at han er blitt større enn 10. Så du kan steppe med pluss, minus, forskjellige verdier. I praksis, så nesten alle de her forekommer. Det er den som er viktig. Så har vi en annen rettig repetisjonssetning. Do while loop. Og her skal det være et logisk uttrykk. Jeg kan skrive do while true loop. Hva betyr det? Det betyr at du kjører om igjen og om igjen og om igjen i den loopen. For den der er alltid sann. Det hender jeg skriver sånne setninger, for det er mer logisk. Da må du passe på at du hopper ut. Men da kan du si her if en eller annen antall, for eksempel, større enn 100, then exit loop. Eller exit do, heter det. Så du må på en måte lage deg en utgangsbetingelse, ellers vil programmet ditt bare gå og gå og gå i all evighet. Så du bare tror kan være greit hvis du heller vil ha den betingelsen inni løkken enn i starten. Men som oftest har vi en betingelse her. Du valg antall mindre enn 100. Det er et logisk uttrykk. Maskinen henter frem verdien antall, spør er mindre enn 100. I så fall er verdien true, og da gjennomfører han loopet. Tester neste gang. Så logisk uttrykk, de ender opp med verdi true eller false. Vi bruker logisk uttrykk i if-setninger hele tiden, sant? Så hvis du ser på de programmene vi holder på med, noen store program, så består de av for-setninger, tilordningssetninger, looper, deklarasjoner, prosedyrekall, og så en del SQL. Stort sett innlesing fra tabell. For det er klart at du kan ikke gjøre så mye hurtiglager, derfor vi hele tiden holder på med SQL her. Du må jo lage ting. Sant? Du skal få sett i morgen, og da må du på en måte lage ting til i morgen, slik at vi lager ting i tabeller. Vi har sett litt på, er det mer om noe her dere vil vite? Er det noe som er, altså nå tar jeg opp uklare ting. Det er slik, men når det begynner å komme litt for mange sånne i og je og slike ting, så det kommer etter beløp, så det kommer opp vel, uten sånn beløp er lik, og så kommer det en sånn i, og så punktum, og så mye faen skal det da dette, og føre til problem å få følge med, kan du si. Ja, altså det er klart at, ja, det er jo klart at verden består ikke bare av enkle variabler. La oss lage en sånn, et eksempel her. Vi lager private type, persontype. Og den, han personen her hos oss, han har et navn, som er selvfølgelig en string. Og så har han en inntekt, som er en double, for eksempel. Og så har han en høyde, som er en integer. Vi måler den i centimeter. Ja. Hva mer skal han ha? Han har antall barn. Heltall det, og sånn. End type. Ok, da har vi laget en sammensatt type. Det vi egentlig ikke laget noen type, vi har egentlig bare beskrevet en type, for det finnes ingen variabler av den typen der enda. Men, så kan vi si personer, og si vi gjør det enkelt her,
Nå, først har vi opprettet noe plass i maskinen. Dette er bare noe som VBA-kompilatoren bare holder orden på. Men når jeg sier at jeg vil ha 10 personer, så sier VBA, oi, da må jeg finne lagerplass for dem, og hver person har en navn og en inntekt og høyde og annet, altså må jeg finne lagerplass på alt det her. Når vi nå skal referere til en person, så skriver vi personer, for eksempel av ja, i, hvis det var tellevariabel. Da blir i helst være en variabel mellom 1 og 10, eller får vi subscript out of range. Så der har jeg nå henvist til en spesiell person. Nå er det sånn at den personen har et navn, og der sier jeg punkt om navn, så får jeg vite navnet. Sånn, så jeg kan kanskje skrive det ut eller gjøre et eller annet med det. Skriver jeg punkt om alder, så får jeg, eller punkt om inntekt, får jeg inntekten. Så hvis jeg skal summere inntekten på alle de personene her, så sier jeg for i lik 1 til 10, sum lik 0, og så sier jeg sum er lik sum, pluss personer av i. Og hvis jeg bare skriver det, så vil du komme på platen og si, du her, du kan ikke summere personer, det må vi si oss enige med, men vi kan summere inntekten til personene. Så punkt om inntekt, det er inntekt for denne personen. Han har også en, et navn og en høyde og et antall barn, men nå er det inntekten vi refererer til. Ok, så punkt om bruker jeg for å finne attributtene i en sånn type. Men så er det selvfølgelig et problem at vi har ikke så veldig mange tegn i maskinen, så vi må bruke tegn til forskjellige ting. Hvis jeg skal lese inn fra en SQL-setning, sant? Vi har sånn set, standard set, har vi gjort et eller annet, li, bla bla bla, og så sier vi vid, standard set. Men når jeg skriver vid her, så trenger jeg ikke å prefikse alt med standard set. Men hvis jeg nå skal si person av i sitt navn er lik, da bruker jeg utropstegn, fordi at dette datasettet her, forhåpentligvis finnes det noe som heter navn, men da bruker vi utropstegn for å fortelle om de forskjellige tingene. Men her henviser vi til en attributt i et datasett, og her henviser vi til et attributt i en type. Så syntaksen er punktum her, utropstegn her. Det kunne selvfølgelig at utropstegn begge steder, annet, men det er noen konvensjoner som har bare blitt sånn. Og nå vet jo de at nå henviser du til datasettet, og her henviser du til typen. Så sånn, litt sånn forvirring på det der, det forstår jeg, men det er liksom at det er bare en konvensjon. Hva med forsetninger inni forsetninger da? For i lik 1 til 10, for j lik 1 til 4, sant? Next j, next i. Vel, det som skjer her er at for hver verdi av i, 1, 2, 3, så vil j gå gjennom 1 til 4. Så hvis du printet i her, hvis du skrev ut call message box, i, j her, så vil du første gang få 1, 1, så vil du få 1, 2, 1, 3, 1, 4, 2, 1, 2, 2, og så videre nedover. Sånn? For i har første gang for i-verdien 1, og i har verdien 1 da i hele forsetningen, og så får j-verdien 1, og j har verdien 1 i hele setningen der. Og hva skjer så? Jo, så blir jod lik 2, og så blir jod lik 3, og så blir jod lik 4, og så blir jod lik 5, men da er 5 blitt større enn 4, så hopper han ut. Gå opp igjen hit, neste i-verdi, i blir lik 2. Så du vil få den listen her. Det der bruker jeg mye nå, jeg har noen sånne, jeg holder på å legge opp. Jeg husker ikke om jeg visste det, men visste det med bord? Ja. Ja. Kontorlandskap. Så hvert bord du legger ut har 4 hjørner. Jeg kaller det 1, 2, 3, 4. Men så har jeg mange bord,
Og da vil denne her gå gjennom alle boene, og denne går gjennom alle hjørnene og setter hjørnene. For det problemet er at det hjørnet her, det skal være en rett vinkel. Hvorfor det? Jo, for det står inntil en kant. Nå har vi en 90-graders vinkel på hjørnet. Vi legger heller ikke kantlist på det området der. Hvorfor det? Jo, for det står inntil veggen, så ingen som ser kantlisten likevel. Da sparer vi jo for den operasjonen. Kantlist koster penger, det koster penger å legge den på. Neste bord kommer her. Det skal være et 90-graders hjørne. Det skal være et 90-graders hjørne også fordi det står inntil et annet bord, og samme her, og ingen kantlist der heller. Men hvis det vi ender opp med det her, så skal det være et avrundet hjørne der, og skal vi ha kantlist der og der. Så jeg må holde orden på det, og da blir det typisk sånn, gå gjennom alle bord, gå gjennom alle hjørner. Det er forresten et mye større jobb å gjøre det her enn jeg trodde, det er mye, mye verre. For det finnes mange varianter. Det jeg holder på med nå, det er at det bordet her skal ikke ha kantlist. Ikke det, men det skal ha hele veien. Herkete. Men det boet der skjæres inn i det andre boet da. Det er forvirrende. Det er masse sånn å holde orden på. Så enkelt er det ikke. Litt mer komplisert enn jeg trodde. Men det er et eksempel på hva du kan effektivisere da. Et minutt på å lage kontorlandskap i stedet for en dag. Men selvfølgelig, de som tegner AutoCAD, de kan sette et bo på skro om de skulle ha lyst til det. Det kan ikke jeg gjøre. Jeg kan jo gjøre det, men da må jeg programmere inn det også. Så det går noen timer til da. Så problemet med å formalisere sånne ting er at du takler enkle standardløsninger med firkantede bord i firkantede rom. Men hvis lugarene har forskjellig utforming og boene forskjellig utforming, da feiler det da. Det vil si da må du begynne å programmere på nytt igjen for hver ny hendelse. Så det, i en firkantet verden så fungerer det programmet veldig bra. Men i en verden som ikke er firkantet, så fungerer det ikke spesielt godt. Så programmet er nyttig hvis det viser seg at mange kontor ligner på de kontorene der, sant? Med firkantet til bo. Det var stort sett det som er tilfellet. Ok, så vi har while-setning, for-setning. Det er klart at, som jeg har sagt, beste måten å forstå syntaks på, det er å kjøre de programmene i debuggingsmodus. Og så tenke seg, i stedet for å trykke F8 og kjøre neste setning, så se på den setningen som du står på nå, vurder hva du har av verdier, og så finne ut hva du skal gjøre neste gang. Vi kan jo se på denne her kverna, og så kan vi vise litt akkurat hva du kan bruke debuggingsmodus til å forstå noe. Vi kan ta disse eksemplene her. Kan lage noen små eksempler, så kan vi kjøre det sakte i debuggingsmodus. For jeg mener at det er måten å forstå det på. Og jeg ser at når jeg lager sånne program, så forsøker jeg ofte å forstå koden uten å kjøre debugger, for det er mest effektive. Men med dette her bordene mine, så blir det litt for komplekst, for det er litt for mange verdier. Sånn, disse bordene, står de helt inntil, står de nesten inntil og sånne ting. Og da bruker jeg debugger en del. Så ofte programmerer jeg i full fart. Så fjerner jeg kompilatorfeilene. Sånn, glemte å deklarere integer i og sånne ting. Og så kjører de i debuggingsmodus, og da ser du, selvfølgelig tenker du, og da ser du en del sånne ting du har glemt, små ting du har glemt, men også en del strukturelle feil. De kommer veldig klart frem når du kjører i debuggingsmodus.
Ja, nå kan vi enten kjøre... Vi kan kanskje lage noen små eksempler, det beste, så vi har noe garnityr utenom. Jeg har aldri forstått hva jeg skal gjøre nå. Hvis jeg dobbeltklikker, ja, da har jeg lagt den i blank, kanskje. Altså, vi ikke har noen table her. Greit. Vi lager en form. Og i den formen hvor har vi en knapp. Og vi har en event på den. Ok, så her skal vi deklarere noe. Hvis jeg deklarerer det her ute, det snakket vi om sist. Forskjell på den deklarasjonen der, og denne her, det er at y-en er kjent bare inni denne her suben her, mens x-en er kjent i hele programmet. Yes, vi skal ha et, der skal det fast stå dim. Vi skal lage et array. Dim a 1 til 10. S integer. Nå skal vi gi verdi til det her. For y lik 1 til 10. A av 1. Ikke A av y. Vi kan telle bare nå. Er lik y ganger y. Next. Ok, hva skjer her nå? Trykker F9. Vi kan ta en debug, men det er ikke noe feil her. Vi går ut i vår skjema. U. Ok, y er like 0. Hvorfor det? Jo, jeg deklarerte den her. Og alle tallvariabler på 0 som startverdi. Jeg har enda ikke kjørt den gule setningen. Så trykker jeg F8, og hva vil y bli nå? Jo, nå vil y bli lik 1. Y er nå lik 1. Hva er 1 ganger 1? Jo, det er 1. Så 1 ganger 1 er 1. Den vil bli satt inn i verdien her. Den er fortsatt lik 0. Men setningen er enda ikke utført, men når jeg utfører setningen, da blir den 1. Nå er y lik 2. 2 ganger 2 er 4. Den står fortsatt og sier at den er 0, men har enda ikke fått verdi. Der får a av 2, får nå verdien 4. Så med å kjøre i debuggingsmodus, så klarer den å forstå det her. Husk at som sagt, denne setningen er ikke utført. Nå er y lik 3. Og når jeg trykker F8, så vil y bli ganget med y. Vi får 9. Det vil det satt inn i en A-verdi her, hvilket jo den tredje. Den er fortsatt lik 0, men når jeg trykker F8, så blir den 9. Veldig greit. Hvis jeg, og så går vi her, mange ganger rundt. Y er lik 6, 7, 8. Y er 9. 9 pluss 1 er 10, y er lik 10, og nå er y lik 11. Han la til 10 pluss 1, fikk 11, gikk opp igjen, og så, oi, nå er vi kommet til slutten, da fortsetter jeg her nede. Hvis jeg skriver at x er lik 10 her, og så går jeg ut og så lager jeg en knapp til. Og så sier jeg
Og så kjører jeg hele den først. Back to basics her. Mu, trykker den, og trykker den. Fikk en feilmelding. Y er ikke deklarert, sa han. Hvorfor får vi si at Y ikke er definert? For det definert bare noe om det knappen. Hva? Du bare definert Y. Ja, inni den subben her, sant? Så Y'en er totalt ukjent utenfor denne subben. Altså lurer han på hva jeg mener med Y. Men X'en er kjent. Hvorfor det? Jo, for X'en er klart her oppe. Og da er han tilgjengelig i alle subbene nedover. Så den der holdt ikke, vi må ta vekk den. Hva er x-en? Den fikk verdi 10 der. Den bør være 10 her nå. Og det er den. Så vi må holde orden på hvor vi har variable, hvor de er deklarert. Det er viktig. For det er ofte vi samme variable, men jeg bruker integer i som tellevariable i alle subbene mine. Grunnen til at jeg bruker en sånn, det er lurt å la variabelnavn få fornuftige navn. Antall, person, navn, inntekt og så videre. Men sånne tellevariable, sånn som den, jeg lurer til å ha kortet, for da får du korte uttrykk. Og det med korte uttrykk så blir det lettere å lese. Og den har ikke noen mening heller, det er bare en tellevariabel. Skal vi lage en type oppi her? Personen hadde navn, som var en string, antall barn, som er en integer. Kjønn kan være en string. I jobb kan være en boolean, true eller false. En type. Og så kan jeg lage private personer 1-1000 S-persontype. Yes. Og så kan vi gjøre noe med personer her nede. Her kan jeg si vi tar vekk den. Personer av 1 sitt navn er lik P. Personer av 1 sin antall barn er lik 2. Men det er jo litt kjedelig å skrive personer i mange ganger, så jeg kan jo forenkle litt. Det er akkurat samme meningen, men da sier jeg did. Og da er det selvfølgelig personer av 1 jeg snakker om her. Og så hadde han i jobb. Så vid er egentlig veldig enkelt. Hvis du tar vekk vidden her, da må du ta den, så må du sette foran over alle her. Og da kan du ta vekk vidden, uten å ha gjort akkurat det samme. For kompilatoren så er det samme dritten. Men det er litt penere å ha den versjonen vi hadde i sted. Sånn. Hvor kommer en ifra? Hva kommer? En ifra Mathias der, for det er det viset. Yes! Vi er her. Personer 1. Jeg har laget 1000 stykker her. Nå snakker vi den første. Ok, så da, det vil si at da må du, hvis du skal ha alle 1000, så må du lage, skrive 1000 ganger.
riktig. Hvis du skal gjøre noe med alle tusen, må du skrive personer 2, personer 3 og personer 4, og det gidder du ikke. Nei. Så altså så må man enten lese inn det her fra tabell, ville vært naturlig, sant? Og da lager du bare, kan du gjøre sånn. Og da bruker vi vanligvis vid standardsett her. Så er det den svakheten i Access, at du kan ikke ha en vid inn i en vid. Det irriterer meg litt. For da må vi skrive her. Do while not EOF. Det punktummet her, det viser til standardsett sin EOF. Og her har vi litt forvirrende. For hvorfor brukte punktum ikke utropstegn? Jo, når det gjelder move next og EOF, så er regel punktum. Når det gjelder attributter inni her, så er regel utropstegn. Så her oppe får vi håpe at i den tabellen så finnes det et navn. Det finnes noe som heter antbarn. Og det finnes noe som heter jobb. Det kan ikke være samme verdier som her. Men, nå har vi problemet. Siden vi ikke lov av 2 vidder, så måtte jeg ta vekk den vidden jeg hadde inni her. Og plutselig måtte vi si noe om personer av i sitt navn. Personer i sitt antall barn. Og personer i sin jobb. Og så den i må få verdi. Så jeg kan jo sette i lik 0 her, og så kan jeg si at i er lik i pluss 1 her. Og så må jeg huske også å si move next, eller så ender vi opp med å lese samme rekorden om igjen, loop. Og så sier jeg close, punktum EOF, punktum move next, men utropstegn på disse verdiene her. Da antar jeg at navn, annet barn og jobb er rekorder som finnes i persontabellen. Envid. Dette går helt bra. Inntil en dag det kommer til mer enn 1000 personer i den tabellen. Da henviser vi en eller annen gang. Så vi er lik 1001, og så spør vi en person av 1001 sitt navn, og så sier han, finnes ingen person 1001. Den går bare til 1000. Og så kan vi sette den til 2000, og det går helt bra, inntil en dag med 2000 personer, så ryker det ut. Så i stedet for å holde på sånn og rote, så lager vi et dynamisk array. Ok, kompilator. Personer kan bestå av en eller flere objekter. Men da må vi ta en read inn. Og da, hvis det er 4 personer, så oppretter vi 4 personobjekter. Er det 100.000, så oppretter vi 100.000 personobjekter. Med den lille vrien her, og ikke si noe om typen oppe, men si det her nede, så har vi et dynamisk program som ikke har noen begrensninger i det hele tatt. Selvfølgelig en dag så rykker det ut for hurtiglager i maskinen eller et eller annet sånt, men det er et annet problem. Egget er utrolig effektivt, ja. Da lurer jeg på når du sier det er end of file, det er beginning of file, og hvordan funker det? I begynnelse oppgang så hadde vi if not, jeg husker ikke om if not eller hva, men beginning of file or end of file, når han klikker på, nei, jeg husker ikke hva det var, student,
enn de første ukene, så var det både begynning av feil og end av feil. Nei, vi har, jeg tror end av feil, den er true når du kom til slutten av filen og har lest historiekord. Not true blir false. Så la oss si at vi har en fil nå med masse rekord nede, siden vi har 1000 personer. Leser vi første linje. Står vi på end of file? Nei. Den er false. Not false er true. Do while true? Yes. Kjør denne her loopen her. Så kjører du loopen på alle de 1000 personene inntil du kommer til det ikke er noe igjen. Da er den true. Not true blir false. Do while false? Aha. Vi stopper og hopper ut. Men det er mulig at vi, det kan godt hende du kan sjekke på det flere ganger. For eksempel kan du, her bruker jeg end of file i en loop, men det kan hende også å bruke en if-setning. Ja, det er sikkert det jeg gjorde. Nei, det var bare sånn at du var not, men det var liksom beginning av, du hadde noe som beginning av file, noe slik også. Nei, jeg har aldri brukt det. Jeg skjønner ikke hvorfor vi, nei. Det var vel han, en av hjelpelæreren som sa. Ja, det, nei, det er bare tull. Du trenger bare end of file. Jeg har aldri brukt noe annet enn end of file. Men end of file er den greien du bruker hvis du skal sjekke om. Vi har fått noen resultater. Det er sånn select. Ja, riktig. Så veldig ofte så kan jeg hende ha if end of file her. Oi, jeg kom til slutten av filen. Jeg trodde jeg hadde noe. Jeg har et problem nå. Det er kontorlandskapet mitt blir lagt ut i en tabell. Sant? Men første gangen jeg kjører det kontorlandskapet, så er det tomt. Og da spør jeg, finnes det ingen objekter? Ok, da setter jeg til null hele gjengen og får sett. Da får han et tomt kontor oppe på skjermen sin. Så det er ofte du må bruke den på å sjekke, sant? Er det noe her i det hele tatt? Så da har du en if end of file, sant? Det er ikke sikkert det er en feil, det er ikke en feil, det er bare, åja, dette her er første gang, sant? Det finnes ingenting. Så du må hele tiden tenke på hva skjer første gang du starter programmet, sant? Hvis dere går og ser på det store programmet jeg lager, sant? Det er sikkert flere tusen programsetninger, så vil dere se mye av det samme som går igjen hele tiden. Og når jeg programmerer, så programmerer jeg nesten så fort som jeg klarer å skrive. Nå skriver jeg selvfølgelig masse feil, som jeg må rette opp hele tiden. Jeg klarer ikke å trykke rett på tastaturet. Men bortsett fra det, så er det veldig mye som er sånn standard. Les inn fra fil. Dette har jeg i hodet. String. SQL-setningen. Opprett standardsettet, vid standardsett skriver jeg alltid. Do while not end of file, legg inn verdiene, move next, loop, close, and vid. Det er i hodet, det er bare et mønster du blåser ned i programmet ditt. Og så selvfølgelig motsatt for utskrift. Da bruker vi insert into. Så det her går på sånn automatpilot. Det som jeg bruker litt tid på, det er å tenke nøye gjennom, for eksempel med disse her. Jeg har brukt lang tid på, så jeg tror jeg skulle bruke en time på, jeg tror jeg brukte to dager på. Der gikk det skrittet til helvete. Og det var disse hjørnene. Her i kontoret, du setter inn et bord sånn. 90-graders hjørne, 90-graders hjørne, 90-graders hjørne, et avrundet hjørne. Hvorfor det? Jo, for det står fritt ute i rommet. Så de vil ikke ha, ikke sånn som her, de har. Det her er en båt, så du kan jo bli snublet inntil, sant, hvis båten gynger på seg, så de vil avrundet hjørner som står ute i rommet, og ikke skal slå deg. Men så setter du et nytt bord inntil det bordet der. Da skal det være 90 grader, det er 90 grader, og også de her var 90 grader selvfølgelig. Det er ikke noe avrunding der. Så derfor må du, når du skal finne ut hva de hjørnene her skal være, så må du sjekke på, står det inntil en kant? Står det inntil et annet bord? Og i verste fall så kan det pinne være rykket inn i et annet bo. De lager en sånn innhakk her, hvis et sånt bo møter et sånt bo. Forferdelig rotete. Alt det der må du holde orden på. Det blir masse, masse kode. Og det er det at du skal formalisere det her. Hvis alle bo var firkantet der, så ville det her være piece of cake å lage. Men siden det er dette med hjørner som er problematisk, det er dette med kanter. Når skal det være kantlist, når skal det ikke være kantlist? Problematisk. Og du kan ikke legge kantlist bare på en del av kanten. Du må enten legge på hele eller ingenting. Så for eksempel hvis
Du har et bord sånn, og et bord sånn, og et bord sånn. Så skal det være, hvis det er veggen her, så skal du ha kantlist der, og der selvfølgelig, sånn. Men også der, og der. Hvis det er fortsatt rom, så skal det være, også skal det være kantlist på hele den kanten der. Så jeg måtte liksom tenke, nå skal det ikke være kantlist. Jo, hvis du har sånn tilfelle som det her, så du må hele tiden tenke struktur. Den skal ikke være kantlist på det objektet der. Hvorfor? Det er jo for hele kanten inntil en annen. Men hele den der skal ha kantlist. Hvorfor det? For ikke hele inntil. Begynner å programmere det der, så oppdager man at det blir litt sånn plundrette. Og det blir såpass plundret at du klarer ikke å holde orden på det, så må du bruke debug-modus for en uke har du gjort feil. Og det interessante er at når jeg kjører debug-modus, tenker jeg at jeg har vært dum. Det er ting jeg ikke har tenkt på. Og så er det ting jeg har tenkt på. Det jeg måtte gjøre er å si at hvis denne kanten og denne kanten er inntil samme objekt, da lager jeg ikke kantlist. Men her så er denne kanten, for den her da, inntil dette objektet, mens denne kanten kan være inntil et annet objekt, og da skal det være kantlist. Så vi måtte returnere til objektnummer her for å finne ut sammen. Yes, skal vi ta en... Nei, er det flere ting? Vi kan ta det... Vi har snakket om variabler, og da er dette med scope så viktig. Type er en ting, integer, boolean, string og så videre. Og det er i seg greit å forstå. Men akkurat dette med scope må dere se på hele tiden. At personer, siden er deklarert i starten her, er tilgjengelig i hele programmet. Y er tilgjengelig bare inntil her. AN er tilgjengelig bare inntil her. X-en var deklarert oppe, tilgjengelig overalt. Det er veldig viktig å være klar over. Og så har vi forsetninger, looper og if-setninger. Og if-setningene våre er jo i og seg ganske greie. Sånn, fordi at vi sier if... Og så skal det være et logisk uttrykk her. Den. Else. For eksempel and if. Vi må ikke ha med elsen. Så logisk uttrykk er en annen verdi. For eksempel x lik 10. Hvorfor det er et logisk uttrykk? Jo, for du ender opp med er det sant eller ikke sant. I vårt tilfelle er x lik 10. Da vil denne bli utført. Hvis vi kjører en F9 på den. Hva skjer nå? Jo, x lik 10. Og 10 lik 10. Det får jeg til å bli sant. Da gjør vi den første. Hvis x var lik 9. Kjører om igjen. Er 9 lik 10? Nei, det får ikke bli usant. Da utfører vi else del. Ok, hvis x er lik 10, hvor kommer vi da? Hvis x er lik 10, så må vi jo komme hit, sant? Slå til her.
Hvis x er lik 6, hvor hamner vi da? Vel, er vi det sånn? Er x lik 10? Neppe. Det er false. Da går vi til den. Foretar vi en ny evaluering. Er x større enn 5? Vel, x er lik 6. 6 er større enn 5, altså utfører vi det. Nå utfører vi den her. Hva er betingelsen for å få den? Nå er det selvfølgelig så tydelig her. Yes, da skal vi ta noen tester. Vi skal si for x lik 0 to 11. Så ordner jeg syntaksen her. Og så kjører jeg ned. Skal vi se. Det skal ikke stå endif der, det skal stå next x. Og så kan vi kjøre den frem til den og ta vekk den, og den har ikke noe mening lenger nå. Ok, vi kommer hit når x er lik. Nå skal dere få lov å fortelle meg når vi kommer dit. Hit, nå, x er lik. Ok, hva er verdien? Kommer vi hit når x er lik 0? Ja, 0 til 4 sikkert. 0 til 5, ja. For det står større enn 5. Yes. Der da. Da kommer det, men vi kan si situasjon 1. Det her blir jo flott program. Det blir jo skikkelig godt program. Jeg tror jeg har glemt et eller annet her. Skal vi se. En parentes for mye, en parentes for mye der. Sånn, kopierer i vei, vet du, så går det. Yes! Da har vi tre situasjoner. Og da skriver jeg x, situasjon 1, situasjon 2, situasjon 3, x, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ok, 0 til 11, det har jeg fra loopen. Nå kommer vi, men vi var enige om at situasjon 1, nå har vi den. X lik 10, yes. Så det, vi setter en hake der. 0, 1, 2, 3, 4, det var situasjon 3, var ikke det? 4 og 5, yes, for det stod. Og større enn 5, det er situasjon 2. Det må være 6, sant? 8 og 9, men ikke 10, sant? Og 11. Yes. Og da har vi dekt alle verdiene.
fordi vi har en else her, så vi må dekke alle når vi har en else i if-setningen. Vi kunne hatt else if der, x mindre enn 9 for eksempel, men da vil ikke mindre enn lik 9, da vil ikke 11 bli dekt. Sant? Men når vi har en else, så skal alle være dekt. Så det, hæ? Nå ser vi at vi sannsynligvis har det her riktig. Så hvis vi kjører det her nå, situasjon 1, x lik 0. Hva er det situasjonen? Ja, det var jeg... Ja, nå er det kontroll alt. Ja, nei, vi må bare ikke dessverre kjøre gjennom alle. For jeg skulle skrive situasjon 3 der. Yes. X lik 0 er 3. 1, 2, 3, 4, 5. Yes, situasjon 2, x lik 6, det stemmer. 7, 8, 9, og situasjon 1, x lik 10, og situasjon x lik 11. Ja. Verre var det altså ikke. Ja. Yes. Så nå har vi sett litt på if, vi har sett på looper, vi har sett prosedyrekall, kan vi se på i neste time. Så la oss ta pause til 10:30, 12 minutters pause, så ser vi litt på prosedyrekall. Men hvis dere skal forstå de